Finner til besvær av Tara Lynn Childs. Vannet virvler langsomt ned i sluket og etterlater et fint lag med salt såpe på huden og skjellene. Nei, svarer jeg og heller litt vann på brystet for å skylle av såpa. Jeg har jo allerede sagt at jeg ikke skal være utkledd. Det er dumt. Jeg er ikke en Jeg holdt på å si yngel. Selv etter 3 år er det vanskelig å være å bruke havsleng. Jeg er ikke et lite barn. Du må, sier Shannon inntrengende. Det er jo et kostymeball, en Seaview tradition. Jeg skal finne på noe, sier jeg bare for å blidgjøre henne. Resten av vannet forsvinner gurglende ned i sluket. Det må passe med tema livet i havet. Nei, det … Jeg har det, roper Shannon med en stemme som sitrer av spenning. Jeg vet akkurat hva du kan være. Og, spør jeg åndsfraværende mens jeg tørker bort sporene etter såpe på skjellene, hva da? Du burde kle deg ut som … Hun gjør et dramatisk opphold. En havfrue. Jeg mister telefonen, men skynder meg å plukke den opp før de aller siste dråpene med vann fører til nok en kortsluttet telefon. Tante Rakel kommer aldri til å kjøpe ny. Nei, sier jeg. Det drypper vann av telefonen, og jeg hører den kjente lyden av knitrende elektrisitet. Det er ingen god idé. Tenk på det. Vi kan gå utkledd som havfruer begge to, sier hun. Vi kan snakkes i lunsjen i morgen. Jeg legger på og synker tilbake mot veggen i det tomme badekaret. Jeg glemmer Shannon, Quince og Brody. Vel, jeg får aldri Brody helt ut av hodet, og fokuserer på forvandlingen. Mesteparten av tiden veksler jeg mellom formene, uten å tenke så mye på det. Livet på land har gjort at jeg bruker kreftene mine sjeldnere og sjeldnere. Her gjør jeg ikke annet enn å varme opp badevannet når det trengs. Jeg kjøler ned morgenjusen, forvandler meg i forbindelse med badingen et par ganger i uka. Det er noe helt annet når jeg er hjemme. Noen ganger føler jeg at jeg er nærmere hjemme hvis jeg konsentrerer meg om å føle forvandlingen. Jeg bruker de magiske kreftene til folket mitt, krefter skjenket av Poseidons havnymfe Capeira, vår eldgamle stammor. Og ser for meg at de regnbueskimrende skjellene oppløses og erstattes av blek, rosa hud. Hvorfor kunne jeg ikke ha vært så heldig at jeg var født med litt farge i huden? Det føles uansett godt å få beina tilbake. Etter å ha tilbrakt de første 14 årene av livet med finner, er det utrolig hvor komfortabel jeg føler meg i terrafødt form. 3 år på land. Og det føles som om jeg var født slik. Jeg antar det er fordi mamma var et menneske. Jeg lurer på hva hun ville ha tenkt om meg her jeg ligger i søsterens badekar og drømmer om gutten jeg elsker. Ville hun ha vært stolt? Skuffet? Glad for at jeg har forsont meg med min menneskelige halvdel? Det får jeg vel aldri vite. Mens jeg vifter med de limegrønne tåspissene, hører jeg visling og et høyt brak. Og så går lyset av. Pretty mjauer. Lilly, roper tante Rakel fra gangen i underetasjen. Har du brukt telefonen i badekaret igjen? Jeg gjemmer ansiktet i hendene. Kanskje jeg ikke burde ha forlatt havet i det hele tatt. High school passer kanskje for mennesker, men det er ikke noe sted for havfruer.